Her har vi en samling med ulike Arduino-kort. Det er da et kretskort som har en mikrokontroller på seg, fra Atmel. En mikrokontroller er i stand til å ta inn måledata fra sensorer, og lage, og så kan laste opp et program inn i mikrokontrolleren, som da kan utføre ting, som å styre motorer og servoer litt, og sånne enheter. Så den Atmel-prosessoren, den ble konstruert i Trondheim av en trio på Sintef og på NTH. Det var Vegard Vollan, Gaute Myklebust og Jan Egil Bogen som laget den første Atmel-mikrokontrolleren i 1997. Dro til USA og fikk Atmel i USA til å bli med på forretningstanken. Og den produseres nå i Kina. Og er spredt over hele verden og brukes i veldig mange ulike forskjellige applikasjoner, de ulike Atmel-prosessorene. Og det er altså en avdeling i Trondheim og Atmel da, som de tre tønderne har fått i stand, hvor det jobber 100-150 mennesker som har hånd om utvikling og internasjonalt salg på Atmel-prosessorer. Så det er blitt et norsk-tøndersk industrieventyr, utvikling av den prosessoren. Men det første Uno-kortet, det var altså det her Uno. Det første Arduino-kortet, som var det her Uno-kortet, det ble laget i 2004 av en kolumbiansk student som heter Hernando Barragan. Han kalte det for Wiring-kortet, og laget det som en studentoppgave på Interaction Design Institute i Vera i Italia. I 2005 så var det Massimo Bansi sammen med David Mellis og David Curtellis som laget det første Arduino-kortet, kalt det Arduino, og frigjorde samtidig et Java-utviklingsverktøy som heter Arduino IDE, som brukes til å lage programskisser. Og du kan laste opp i kontrolleren i Arduinoen, og kan jo kommunisere med Arduino etterpå. Så det ble gjort samtidig i 2005. Siden så har amerikanerne tatt over businessen. Det er spesielt to selskap i USA som er stor på dette her nå. Det er Sparkfun Electronics og Adafruit Industries i USA, som produserer de her kortene kommersielt. Og i 2011 så var det produsert 300 000 sånne kort. Og det siste dataen nå, det er at det er produsert opp til 700 000 sånne Arduino-kort i de 17 ulike versjonene som finnes nå på markedet totalt da. Og i USA så kalles det kortet Arduino, mens ellers i verden så skal det hete Genuino. Men vi kaller det Arduino likevel her da. Det er noe med politikk, men juridiske rettigheter og sånt da, vil jeg tro. Så vi skal se litt på det her kortet i kurset. Det er da et Uno-kort. Det er det mest vanlig brukte kortet. Det har da en Atmel AT Mega 328P prosessor som svinger på 16 MHz. Den har 14 digitale utganger som er på utsiden der, i kontaktrekka her. Og så har den 6 analoge innganger her. Den har 32 kilobyte med flashminne som da kan programmeres med hjelp av USB-porten. Og laste opp som programmet i, programskisset som heter i sammenhengen her. Den har 2 kilobyte med SRAM for flyktige og vrabelige programmer. Og den har 1 kilobyte med EEPROM som kan lagre faste, permanente variable i programmen. Den har en serieport som er koblet sammen med USB-porten. Og den har også SPI og Twisted Pair kabelport, altså i ANC-bussen. Så den kan da koble seg til forskjellige miljøer. Vi har også den her mini-saken. Arduino Mini Pro, som er her. Den har akkurat det samme egenskapet som Uno-kortet, men den har et mye mindre format til sånne små applikasjoner. Så den har akkurat de samme karakteristikker som Uno-kortet.
så du kan lett overføre programmet ditt hit etter å ha utviklet på Unikortet. Den er billig og veldig grei å bruke. Men så har vi da Megakortet, som en litt arbeidshesten egentlig i Arduino-sammenhengen. Jeg har brukt det her mye selv. Fordi her er det en større prosessor AT-Mega-256, som også synker på 16 MHz, sånn som Unen gjør. Men den har hele 54 digitale porter som er langsettet her. Og 15 av den kan brukes til pulsbreddemodulasjon, som vi kommer tilbake til hva det er for noe. Den har 16 analoge innganger her. Den har hele 256 kilobyte med flashminne inn i den chipen. Så Uno hadde jo 32, så det vesentlig mer plass til min programminne. Den har 8 kilobyte med SRAM, altså for flyktige programvariabler. Og den har 4 kilobyte med EEPROM for faste varige programvariabler. Den har hele 4 serieporter her. En av dem er koblet til USB-porten for opplastning av programskisse. Den har også en egen IANC-bus som er koblet på her. Og den har SPI og SPI-port også. Så den er en virkelig arbeidshest. Den har samme muligheten for å koble på sånn på tilleggs sånn adapteren her også. Men det finnes sånne større adaptere for Megan som kan plugges på for eksempel der store sensorbordet hvor du kan plugge på mange sensorer som kan da utnytte hele kortet. Så det da en veldig grei Get Uno kort. Vi har nå fått også den her Due kort, Arduino Due. Det da en 32-bits sak. Og den har en prosessor flatmel som heter SAM3X8E ARM Cortex-M3. Og den svinger på hele 84 MHz. Det er 7 ganger raskere enn Megan. Det som er så spesielt med denne kortet er at den jobber på 3,3 volt, og ikke 5 volt som de andre kortene, så det er ikke alle pluggebord som passer til dette kortet. Den har også 54 digitale porter, 12 av dem er pulsbreddemodulasjon. Den har 12 analoge innganger, fordi noen er brukt til andre ting, for eksempel det er 2 analoge utganger her, og så er det 2 egne separate IANC-bus-kortene. Borta, for seriekommunikasjon. Den har SPI og CAN interface. Den her har to sånne USB-porter av mikrotypen, som kan da brukes til den her, som er den nærmeste strømkilden som brukes til programmering. Så dette her er da en virkelig kraftig Arduino som kan brukes til tallknusing. Vi har flerbrukerversjoner av enkelte ting som kan da lastes opp i det kortet her og utføres der. Det er ikke alle programbibliotekene som fungerer så godt på det her kortet da, i og med at den har en egen prosessor og egen sånn arbeidsspenning på 3,3 volt. Men det er angitt i hvert enkelt tilfelle hva som passer ikke passer for det. Så det var de 4 kortene har jobbet med, men på dette kurset så skal vi fokusere på Unikortet.